Da er det vel i gang. Sist gang så begynte vi med den boka her, og gikk gjennom kapittel 1 og begynte på kapittel 2. Og så vi ble ikke helt ferdig med det. Det er ikke sikkert vi blir i dag heller, men vi kan bare huske hva vi gjorde sist gang. Vi hadde jo den her muligheten til å bygge det her fabrikken, der vi hadde en pris i dag på det produktet som du skulle ha produsert, på $200. Og så hadde vi ...50% sjanse at prisen gikk opp eller ned til $300 eller $100, altså en økning med $100 eller ned $100, fortsatt samme forventningsverdi som det har vært hele veien her. Og da skulle holde seg på det nivået i evig tid. Ikke nødvendigvis noen veldig realistiske antakelser det her, men det er det vi har antatt, og det er det vi starter med, og det vi skal... Vi skal jo utvide det litt det her i dag. Men det var det her. Og vi så på muligheten mellom å investere i dag, når vi visste at prisen var 200. Vi visste ikke noe om hva prisen er selvfølgelig til neste år. Den kan jo gå opp eller ned. Og så kontra det å vente et år og investere kun dersom prisen gikk opp. Vi så jo at det var lønnsomt å vente i dette tilfellet og se om prisen gikk opp og kun investere da. Jeg tenkte vi skulle ta det litt i sånn... type kjent form også, ha den vanlige beslutningstreet som vi har sett på tidligere. Så, ja, vi har vel plass til det her. Vi har et valg da. Valget er at vi kan investere i dag, eller vi kan investere, eller vi kan vente et år og se om vi investerer eller ikke. Hvis vi velger å investere i dag, så kan jo prisen gå opp eller ned til neste år, og vi får et eller annet utfall her. Og vi regnet ut at forventningsverdien for den retningen der, den var $600. Eventuelt så kan vi velge å vente et år og se hva som skjer med prisen. Hvis prisen da går opp, så får vi en investering her. Hvis prisen går ned, så er det ingenting. Da forkaster du hele greien. Kanskje. Sett ned den. Og vi fant ut at det blir nok utregninger. Jeg tror det var 733 vi fant ut at verdien der var. Vi skal ha nok utregninger senere i dag, så vi skal droppe og ta det på nytt igjen. Så det er det her investeringsproblemet under usikkerhet i denne formen som vi har sett på tidligere i kurset. Yes, som sagt, vi hadde et lite eksempel på verdien av informasjon i siste time. Og vi så på denne investeringsmuligheten og analogien da mot finansielle opsjoner. Altså det er en opsjon til å investere her. Du har en mulighet, men du har ikke noe plikt til å gjøre det. Og du har faktisk en verdi da, ved å vente her.
som er viktig når man faktisk regner ut den optimale investeringsbeslutningen. Så i dag skal vi dra det her eksempelet litt videre. Vi skal se litt på karakteristikker knyttet opp mot problemet her. Vi startet så vidt på siste time på mandag og gikk gjennom hva skjer dersom vi lar den her investeringskostnaden. Den var jo, jeg tror det var $1,600, den var fastsatt til, som vi hadde som utgangspunkt. Hva skjer når vi kan variere på den, og hvordan påvirker det investeringsbeslutningen til oss i det problemet her. Vi skal også ta for oss en del andre ting, sånn som de her sannsynlighetene, forskjell, ja, hva om den her ikke er kjent, og så videre. Det er en del å ta tak i der, og så skal vi, i alle fall dersom vi får tid, litt tid får vi nok, så skal vi utvide dette eksempelet til at vi har usikkerhet rundt pris i tre perioder. Som vi nevnte sist også, dette er ikke en veldig realistisk modell, eller en antakelse da, at prisen er endres om ett år, og så blir den der for all evighet. Det blir ikke så veldig mye mer realistisk dersom vi utvider til usikkerhet over tre perioder, men det gir oss en del mer innsikt i det her problemet, som er greit å ha med seg videre når vi skal gå over til det kontinuerlige tilfellet, da, når pris og alt det der er kontinuerlig og varierer. Stokastisk, da, som vi skal bruke en del tid på fremover. Få det inn. Som sagt, vi hadde en opsjon til å investere i denne fabrikken. Og prisen for neste periode var usikker. Og vi fant vel at denne verdien av opsjonen, gitt en eller annen investeringskostnad, var 1500 minus 0,455 i, hvor i da er investeringskostnaden. Og finnes det var vel der vi slutta i forrige time, etter dersom jeg husker riktig. Vi fant den der, og så takket vi for i dag. Men vi skal ta det litt videre. Finnes det noen verdier for i, som gjør at det er foretrekket å investere i dag, framfor å vente en periode? Og hvorfor i så fall foretrekker man å investere i dag for de verdiene? Så vi snakket litt om det her, den alternativkostnaden ved å innløse den her opsjonen. Så vi skal investere i dag, så lenge payoffen er minst like stor som den direkte investeringskostnaden, F0 pluss den direkte investeringskostnaden I, pluss eller den her alternativkostnaden for investeringsmuligheten F0. Og da er det bare å sette opp sånn. V0, det er da verdien av den her fabrikken som vi investerer i dag. Når den er større enn investeringen pluss F0. En annen måte å se det her på er at den her tradisjonelle nåverdiberegningen er større i dag enn den her opsjonsverdien F0. For den her, hvis du flytter over I-en da, V0 minus I, det er jo rett og slett nåverdien i dag. Og da setter vi den da for F0, som vi fant var 1500 minus
0,455i. Vi setter inn for V0, som vi vet er enkel nåverdibetraktning på det her. Den er 2200. Snur over og finner at dersom investeringskostnaden er under 1284 dollar i det tilfellet her, så velger vi å investere i dag. Da er ikke den her verdien av å vente den har ikke noe verdi noe mer, så vi kan se det grafisk på den grafen her. Den røde streken her er jo da den her opsjonsverdien, den F0. Altså verdien av investeringsmuligheten der du har mulighet til å vente. Og den her sorte streken er da nåverdien, rett og slett. Altså V0 minus I. Verdien av fabrikken i dag 0 minus investeringskostnaden. Vi varierer jo investeringskostnaden langs x-aksen. Og vi ser, det her er jo det skjæringspunktet, der hvis investeringskostnaden er lavere, så vil vi investere i dag. Så den optimale investeringsbeslutningen, den vil jo se noe sånt ut. Altså her velger vi å vente, investere hvis prisen går opp, mens her investerer vi i dag. Og bryter oss om hva som skjer, selvfølgelig er det ideelt at den går opp da, men den verdien med å vente, den er ikke stor nok til å la oss vente en periode. Så er det noen som har noe idé om hvorfor, eller et forslag til hvorfor dersom investeringskostnaden er lavere da, eller er lavere enn på det punktet her, hvorfor vi da velger å investere i dag i forhold til å vente og se om prisen går opp. Bare kom et forslag. Det fordi investeringskostnaden er irreversibel. Ja, det er den. Men ikke sant, en gang du velger å vente en periode da, så sier det jo fra deg også den her verdien i år 0. Ikke sant, du får ikke noe inntjening på $200 i år 0 som du vil få hvis du investerer i dag. Så den økte verdien der da, den overstiger jo den her verdien med å vente. For du vil investere uansett egentlig. Og når det er så billig å investere. Så det var med varierende investeringskostnad. Nå skal vi ha den fiksert igjen til 1600. Jeg tror vi skal. Men vi skal variere den her initielle prisen, altså P0. Så akkurat samme som sist. Vi har 50, en sannsynlighet 0,5 at prisen går opp 50%, og sannsynlighet 0,5 at den går ned 50%. Så den var forferdelig stygg, men det blir jo akkurat det samme, bare at vi ikke vet den her P0. Så vi har jo da blir jo en investeringsbeslutning som funksjon av den her initielle prisen. Så som vi gjorde i alle fall et par ganger forrige time, Så er det stort sett det samme vi skal gjøre i dag også. Vi skal sette opp denne risikofrie porteføljen.
som inneholder den här investeringsmöjligheten plus ett eller annet antal av de här widgetarna som du har shortat. Så verdien av den idag, det setter vi som phi 0, altså verdien av investeringsbeslutningen F0 minus det antallet du shortet da og prisen på dem. Til neste år så er jo selvfølgelig verdien avhengig av P1. Så verdien da, altså av investeringen til neste år, den er jo P1, eller 11. P1 da blir det der. Men selvfølgelig, investeringen koster jo 1600. Og vi vil jo kun investere dersom den her faktisk er større enn investeringskostnaden. Så den her verdien av investeringsmuligheten blir jo en sånn her maksfunksjon. Hvis den her er negativ da, altså det er en negativ nåverdi for å si det sånn, at på din investering til neste år, så velger du selvfølgelig å ikke investere, og da blir jo det null. Er den positiv, så investerer man, og da er jo verdien den her V1 minus I, eller 11P minus 1600, når vi regner det ut. Så, men det, vi skal gjøre noen enda flere antagelse her. Vi skal anta at den her P0-en, altså prisen i dag, den er sånn at dersom P1 er 1,5 P0, altså prisen går opp med 50% til neste år, så investerer vi. Dersom den går ned med 50%, så investerer vi ikke. Så det her gjør vi for å klare å finne N, og for å da kan sette opp den her porteføljen. Igjen, porteføljeverdien i periode 1, den kan jo ha to verdier. Det er jo avhengig av om prisen går opp eller ned. Så vi kan ta det her litt rolig til å begynne med. Vi har Fi 1, dersom prisen går opp, så sa vi jo at verdien av investeringen, den er jo det her. 11P P1 minus 1600. Og vi har jo sagt at dersom prisen går opp, så er det sånn at vi investerer. Altså den her er positiv. Så da blir det jo 11P1 minus 1600 minus NP1, altså antallet du shorter ganger prisen. Setter vi inn da for P1, vi vet jo at den er 1,5 ganger P0, prisen har jo gått opp 50%. Så da får vi det der, altså det samme som står her, 16,5 P0 minus 1600 minus 1,5 N P0. Dersom prisen går ned, så sa vi at da var det sånn at vi ikke investert. Så da vil jo den være 0 selvfølgelig, men jo fortsatt minus N P1. Eller minus 0,5 N P0, dersom prisen går ned 50%. Så dersom dere husker godt da fra mandag, eller har lest litt i boka, så vet dere hva som kommer. Neste steg, det er da å finne
N som gjør denne porteføljen risikofri. Altså en N som gjør at porteføljen er verdt akkurat like mye, uansett om prisen går opp eller ned. Og da setter vi dem rett og slett bare lik hverandre. 16,5 P0 minus 1600 minus 1,5 N P0 er like porteføljeverdien dersom prisen går ned. Vi løser ut for N og finner at N i det tilfellet her må være 16,5 minus 1600 over P0. Så da har vi funnet den N-en som gjør at dersom vi har en portefølje som består av denne investeringsmuligheten og shorte det her antallet av de her widgetene, så er porteføljen risikofri. Som du ser, så er nå det vi hadde vel en N som variert på investeringskostnaden i slutten av siste time, når alt var fiksert. Vi hadde kun muligheten til at prisen gikk opp eller ned fra 200 til 300 eller 200 til 100. Da fant vi et fast tall for den her. Nå selvfølgelig varierer jo den med hva prisen på de her faktisk er. Så når vi bruker den, så betyr det at verdien på den porteføljen er minus 8,25 P0 pluss 800, uansett om prisen går opp eller ned. Som sagt, den er risikofri. Prisen må være akkurat det samme når den går. Eller verdien må være akkurat det samme, uansett om prisen går opp eller ned. Så vi er ikke helt ferdig enda. Vi regner ut avkastningen på denne porteføljen. Det gjorde vi også et par ganger i forrige time. Vi starter med den der. Altså kapitalgevinsten av å holde denne porteføljen. Jeg tror vi skal, i alle fall det første tilfellet, så tror jeg vi skal skrive det ut på tavla, så vi er sikre på at vi får med oss hva alt er. Fi 1, det var jo verdien på porteføljen i periode 1. Minus fi 0, som er verdien på porteføljen i dag. Og så måtte vi betale et visst beløp, altså 10% av verdien her, for å få shorte det her produktet. Altså, siden det her, det var jo ikke, vi vet jo at det er jo ikke noe forventet kapital, den er akkurat forventet samme pris i neste periode, så vi må betale en viss premie her for å få lov til å shorte, som er da 10% av den verdien. Og da kan vi egentlig bare begynne å regne ut. Vi hadde verdien på fi 1 minus 8,25 P0 pluss 800 minus F0 minus N P0. Altså, dette er jo verdien av porteføljen i dag, altså fi 0. Og så står det pluss helt bakerst her, det er feil. Det er minus 0,1 N P0. Da håper jeg virkelig at jeg ikke har dratt med det videre nedover, at alt er feil. I så fall så får dere se i boka og se om det er riktig der. Jeg tror det skal være riktig, altså. 0,1. Det ser riktig ut. Ja, det er riktig. Så som sagt, det skal være et minustegn der, ikke pluss. Vi bare fortsetter. Trekker det sammen, rett og slett. 0,9N minus 8,25
25 pluss 800 minus F0. Så kan vi sette inn for N og gange ut, og så får vi til slutt 6,6 P0 minus F0 minus 640. Minus 8,25. Det er jo den her. Verdien av porteføljen. Altså hvis du tar enten en av dem her da, det er jo det samme. Ta den n vi fant ut, 16,5 minus 1600 over P0. Sett inn enten her eller her. Her er enklest, desidert. Og gang ut her, så får du minus 8,25 P0 pluss 800. Og da er jo det her, må jo det være like, det her var jo risikofritt. Så det her må jo da være litt dumt satt opp her, ser jeg, men det må jo selvfølgelig være likt av, eller en rist 10% av verdien av den her porteføljen, siden vi har jo hele tiden antatt her at den risikofrie renta er 10%. Litt for enkelhetens skyld da. Så det gir oss 0,1 F0 minus 1,65 P0 pluss 1600, nei, 160. Det må være, altså det er rett og slett regnet ut rett frem, ikke sant? Vi kan ta det steg for steg denne, sånn at vi ikke, dette her, vi har 0,1 Φ0, det er 0,1. F0 minus N P0. Så setter vi inn for N, som var den 16,5 et eller annet, minus 1600 over P0. Her så får vi 0,1 F0 minus 1,65 P0 pluss 1600. Og de 10% må jo, som sagt, det er jo det som er litt klue hele veien her, at de 10% må være lik eller den kapitalfortjenesten du har fått ved å holde denne porteføljen. Selvfølgelig, det her er jo tilfellet der vi, som vi så på, investerer kun dersom prisen går opp, og forkaster hele greien dersom prisen går ned. Selvfølgelig, det kan jo at P0 er så lav at du aldri vil investere, selv om prisen går opp, så er den så lav at det fortsatt ikke er lønnsomt. Og så kan jo at prisen er så høy, at det er bedre å investere i dag og få med deg hele kontantstrømmen fra periode 0 enn å vente et år. Så vi skal finne de punktene. Vi starter med å finne den prisen som gjør at vi aldri vil investere. Dersom denne investeringen, eller denne investeringsmuligheten har verdi 0, altså F0 er lik 0. Jeg vet ikke om dere fikk, men vi har jo F0. Vi fant den her, ikke sant? Den er 7,5 P0 minus 727. Dersom den er lik 0, altså den har ikke noe verdi, det er ikke noe verdi å vente i eller investere, vi kommer aldri til å investere
dersom den har verdi 0. Og hvis vi setter den lik 0, da, flytter det over, og løser ut rett og slett for P0, så finner vi en P0 på $97 i det tilfellet her. Så dersom P0 er mindre eller lik 97, så vil verdien av den her fabrikken som du bygger, da, den vil være mindre enn investeringskostnaden i periode 0, uansett om prisen går opp. Så vil den ikke være lønnsom. Dere kan jo prøve å regne ut selv, og hva er nåverdien dersom prisen er 97 i dag, og hvis den går opp, så finner dere at den er vel sikkert akkurat 1600, tenker jeg, i det tilfellet her. Men vi så på nå, når vi aldri kom til å investere, når er prisen så høy at vi vil investere umiddelbart? Altså, verdien av denne fabrikken, den overstiger både kostnaden det koster å bygge den, altså 1600, pluss denne investeringsmuligheten som vi har med den fleksible muligheten til å vente. Og vi har jo alt her, egentlig. Så 1600 pluss F-stjerne, ja. Det er den, altså vi har verdien av fabrikken bygd i dag. Vi setter den lik kostnaden det koster å bygge den, pluss en eller annen F-stjerne, der den er en funksjon av prisen som vi har satt, der prisen er så høy at det her stemmer, da. Og vi vet jo, 11 P0 stjerne, det der er jo nåverdien i dag, altså. Ja, rett og slett prisen, summa, neddiskontert over uendelig tid, skal være lik 1600 pluss verdien av den investeringsmuligheten, som også er i den P0 stjerne, da. Og da er det bare å flytte over og løse ut for den. Og vi finner at den er, ja, det er vel kanskje noen avrundinger her og der. Men i alle fall, hvis prisen er 249 eller høyere, så vil du investere i dag. Nåverdien av fabrikken er større enn investeringskostnaden pluss denne investeringsmuligheten der du har mulighet til å vente. Og da har vi plutselig, det skal være P0 selvfølgelig øverst til venstre der. Nå har vi et sett med investeringsregler, da, og verdien av denne opsjonen. Og nå regioner som er basert på denne P0. Vi så jo at dersom prisen i dag er 97 eller lavere, så er denne investeringsmuligheten, den er ikke verdt noe som helst. Selv om prisen går opp, så er prisen for lav til at det er en lønnsom investering. Dersom prisen er mellom 97, da, og den her P-stjerne som vi fant, så er jo verdien av opsjonen, eller investeringsmuligheten, er jo den F0-en vi fant, 7,5 P0 minus 727. Og
Det var jo antagelse, det var jo det vi satt helt i starten, at vi investerer kun dersom prisen går opp. Så dersom P1 går opp med 50%, altså P1 er 1,5 ganger denne P0, så investerer vi dersom P0 ligger i det intervallet her, eller så forkaster vi prosjektet dersom prisen går ned. Dersom prisen er over 249, over den der P0-stjerne som vi fant, den kritiske verdien, så investerer vi i dag. Da er prisen så høy uansett at den nåverdien av å bygge denne fabrikken, den overstiger denne verdien av å vente, alternativkostnaden, forbundet med å investere eller utløse denne opsjonen. Så det her er jo rett og slett nåverdien. Det der blir jo... Ja, hvor jeg la det? Tar bort det her. Så, ikke sant? I det intervallet mellom 97 og 249, så fant vi jo den her opsjonsverdien med å lage den her porteføljen og så videre, finne N og den regla der. Er den over 249, så er det rett og slett T, 0 til uendelig, P0, 1,1 T minus 1600. Dette er jo egentlig den forventa, ikke sant? Vi har jo i neste periode så er enten prisen 1,5 P0 eller 0,5 P0. Men forventningsverdien er jo fortsatt den samme. Den er jo, som vi så i forrige time også, så er jo den fortsatt 200, selv om det ikke er noen mulighet for at vi får det. Regne ut det der, da, så blir jo det der 11 P0 minus 1600, altså rett og slett nåverdien. Da får vi noe sånt som det her. Verdien av opsjonen som funksjon av den initielle prisen. Vi går bortover her. Hele greien er verdi 0, frem til vi treffer denne 97. Og da vil denne investeringsmuligheten få en verdi. Vi kommer ikke til å investere i dag, og vi kommer kun til å investere neste periode, dersom prisen går opp. Og med økende P0 så øker jo denne. Her er jo nåverdien rett og slett hele veien. Ved å investere, ved å bygge i dag. Vi ser at det nå øker, og i det vi treffer denne P0-stjerne, som var 247-249, så blir jo denne verdien av å investere i dag høyere enn denne investeringsopsjonen der vi skulle ha muligheten til å eller skulle vente til neste periode med å investere. Så det var det her eksempelet med at vi endret på den initielle prisen. Vi har løst det for alle mulige priser. Jeg antar jo at de må være positive da, for at det hele tatt skal være i alle fall være noe interesse å investere i det her. Og vi skal videre, så skal vi se på, vi skal endre denne sannsynligheten for at prisen går opp, og at selvfølgelig da også sannsynligheten at prisen går ned. Dersom dere har samme utgave av boka som meg, jeg tror ikke det kommer noen ny utgave engang. Den er jo ikke helt ny, men... Så er det en del, så er litt feil i kapitlet, eller
det er jo en lite avsnitt bare I boka om det her. Og der det selvfølgelig resultatet de kommer frem til helt riktig. Det bare mellomregningene som litt, litt på vilspor. Så hvis dere bare kan heller notere dere det som er gjort I timen her, så det som riktige fremgangsmåten, og ikke det som gjort I boka. Jeg mener at det var det her kapitlet det var snakk om. Ja, det var det her. Side 38 I boka da det snakk om. Så vi skal fortsatt la den her initielle prisen være kan variere. Vi skal også se det som en funksjon av den. Og, men investeringskostnaden skal være fast på 1600. Igjen, verdien av en sånn her, det her fabrikken bygd I år 1, altså vi venter et år og så bygger vi den. Oi. Telik 0. Ikke 1. Det der? Altså 11 P1. Eller slett nåverdien. Oi, det går litt fort fram. Jeg tror jeg hadde noen... vi skal... Det var meningen å ta det på tavla, tror jeg. Men jeg ser klokka blitt 10, så jeg tror vi tar 15 minutters pause. Og så starter vi kvart over 10.